Ja. Ja. Nei, fotballkamp, så jeg står og filmer. Ja! Ja! Ja. Nei, fotballkamp. Oh!
Hvis de ikke har skåret det andre målet der, så hadde jeg gått inn og lagt breisiden til. Jeg sto og diskuterte det, men de fikk 2-1 målet, da regnet med seieren var klar. Og det var. Så hvis de trenger en goalgetter fra årgangen, like etter krigen, så er jeg ready for take-off. Så du har papirene i orden og klarer å hoppe inn, så alt er godkjent. Jagerflyver og spiss. Ja, men det er bra. Nøttespiss, det heter. Ja. Da kan du selv tenke deg, det er ikke bare det. Jeg er jo hjemme her på Bleik og spiller, og så er det jo i England og Italia. Etter så situasjonen, de ringer vekk. Men Seisel står ute på flyplassen, så det er bare å dra og gå det. Men når det er så fint vær, så er jeg hjemme og spiller. Så mer skal ikke jeg si. Vi treffer. Som vanlig. Hva du har å si til kampen? Til kampen? Nei, jeg er sliten i hvert fall. Ja. Har kamp, så mye dueller. Godt fornøyd, ja. Ja, godt å vinne kampen til slutt. Men har å si.